Lyst til å skille ut og lage et tilbud som blir husket? Hva med en personlig talemelding som du kan legge som vedlegg i tilbudet? Og hva om du kan gjøre dette helt gratis i Windows-tid? Følg med og se. Dette tipset vil du ikke gå glipp av. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du kan spille inn en talemelding i Windows. Du skal få se hvordan du kan laste ned et gratis program laget av Microsoft, som du kan bruke til å lage lydopptak av deg selv. Dette opptaket kan du for eksempel bruke til en personlig melding i et tilbud som kanskje er med å skille deg fra konkurrentene. Eller kan være med på å bidra til at kundekommunikasjonen og kundereisen til kundene dine blir bedre. Vanskelig? Nei, det er enkelt. Bare se her. Det første du kan gjøre er å laste ned Microsoft-programmet for taleopptak. Beveg deg ned på startmenyen og trykk på søkeikonet her nede til venstre. Søk deg frem til Microsoft Store og klikk deg videre. Inne på Microsoft Store skal du søke til Windows taleopptak slik som dette. Nå er det bare å trykke på skaff deg her til høyre og deretter start når du får beskjed om at programmet er ferdig installert. Da gjenstår det bare å ta opp en melding, start opptaket ved å trykke på mikrofonikonet. Her kan du bruke vanlig mikrofon eller mikrofon på headsetet. Ja, det er bare fantasien som setter grenser. I dette eksempelet skal vi lage en melding som du kan bruke til å legge ved et tilbud som du kan sende ut til kunde. Spill gjennom opptaket så er du sikker på at du har fått med deg alt du vil ha med. Du kan enkelt redigere meldingen ved å justere start- og stopppunktet for opptaket slik som dette. Etter at du er klar kan du enten lagre innspillingen som en ny melding, eller som her lagre over originalfilen. Nå kan du lage en e-post med tilbudet. Sett inn tekst og PDF med tilbudet. Da er det bare å legge inn lydfilen du lagret og sette den inn i e-posten, og du er klar. Nå er det bare å vente på at kunden blir amazed over tilbudet ditt, og velger deg som den nye leverandøren. Ja, dette var et meget godt tilbud. Jeg tror vi går for det der. Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med nye tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.